havregubben bikke. I bakgrunnen i snøhetta. Vi er i mer enn meters høyde. Røyken oppe til høyre kommer fra et av jernbanens lokomotiver, den nye tids Dovregubbe. Fra utgangsstillingen nede i Folldal rykket avdelingene satsvis fram. Batteriene rykket forbi hinanden ved stadig stillingsskifte. Artilleriet skulle sikre framrykkingen ved å kunne gi jevn ildstøtte der infanteriet skulle rykke fram. Det var kanoner av forskjellig størrelse, og det var også luftvernskytt med. Øvelsene gikk ut på stadig å skifte stilling, og snart måtte kanonene fram på veien igjen for å kjøre videre. Et par kilometer øst for Gjerting stasjon hadde øvelsesregiment AR1 slått leir, og her stanset framrykkingen. Lederne drøftet resultatene mens de spiste en velfortjent frokost. I leirens moderne feltkjøkken var gutta i full gang med å lage middagen. Fjelluften gir uforklagelig appetitt. Skytskolens sersjantkurs rykket ut langs veien som går til Vålåsjøen. Tok de stilling med fire haubitsere, 10,5 centimeter. Ved hjelp av radio og telefon ble det opprettet samband mellom de forskjellige batterier og observasjonsposten som kontrollerte nedslagene av granatene. Thank you.
kvelden kjørtes materiellet tilbake til leiren. Det var tørt i fjellet som overalt ellers i det sydlige Norge, og støvskyene lå tett langs veien. Dagene det foregikk skarpskyting, rykket avdelingene ut tidlig om morgenen og dro til sine stillinger ute på fjellvidda. Et så stort oppbud av folk og materiell har vel sjelden vært samlet på ett sted i fjellet. Det var over 1000 mann med mer enn 150 kjøretøyer. Vognene kjørte med en fart som var bestemt på forhånd, og det skulle hele tiden holdes en viss avstand mellom dem. Den siste dagen var stillingene nord for Hjertens stasjon. Øvelsesregiment AR1 hadde her 16 kanoner, 25 pundere. Her tok også andre avdelinger stilling. Før kanonene ble kjørt på plass, ble stillingene gravet ned i lenne. Når kanonene så var satt på plass, ble de kamuflert omhyggelig. De ble dekket med lyng og mose, eller skjult under store nett. Synlig mål, såkalt indirekt skyting, og kanonene måtte derfor siktes inn ved hjelp av instrumenter og etter fart og kompass. Forbindelsen med de andre avdelingene sørget sambandet for. Ordrene gikk ut til kanonbetjeningen. Det er nok bra å ha moderne kanoner, men meget avhenger allikevel av mannen som står bak den. Han sikter inn nøyaktig, enda han ikke kan se nedslagene bakom fjellene. Men kanonene trenger stadig tilførsel av ammunisjon. Det er tunge saker, og kraftige never fører den fram. Dette tilsynelatende fredelige bildet er det skjult over 20 kanoner, ferdige til å brake løs når som helst. Kilometer lenger nord, ved Grisungbekken, sto befalsskolen med et batteri 7,5 cm feltkanoner. Stillingene var gravd ned helt i bakken, så det var mest uro å se kanonene. Bare drønnet som fulgte salvene og noen spredte røykstopper viste hva som egentlig foregikk her. Her, som i de andre stillingene, var radio- og telefonsambandet i orden og ledet ildgivingen.
Det er dårlig vei, men fram går det over Bekkefar og Elveløp. En av fotografene får her en ufrivillig dusj. Inne på vidda når vi igjen krigsskolen. På veien kommer vi forbi Vettelsetrene. Krigsskolens elever kommer straks etterpå, og de tar seg en halv times hvil for å spise frokost. De har kjørt opp noen spann kakao. Budeiene er både unge og pene, men litt nervøse på fotografen. Eller skulle det være på forsvarsmakten? Så er frokosten forbi, og gutta må videre. Kommer befalsskolen og skyteskolen marsjerende. Alle skal de opp til observasjonsposten for å se granatnedslagene. Litt senere kommer lederne av øvelsene, stabsoffiserer, observatører og kursdeltagere. Sambandet, som naturligvis må være med også her for å sikre en god forbindelse med avdelingene. Og så er alle samlet ved observasjonsposten, hvor vi har en god utsikt over nedslagsfeltet. Målene for de forskjellige batterier ligger i feltet rundt Vettelsknappen. Granatnedslagene følges med stor interesse. Springer en granat nede på myra, alt for nær oss, og litt etter kommer nok en som er på villspor. Øyeblikkelig gis det ordre gjennom sambandet om å stoppe skytingen og kontrollere innstillingen av siktene på samtlige kanoner. En liten stund senere fortsetter skytingen mot nye mål. Resultaten av øvelsene blir løftet og kommentert av de sakkyndige. Til slutt takker generalinspektøren, oberst Haltemann, deltakerne og tilskuerne og erklærer artilleriøvelsene på Dovre 1947 for avsluttet.